好，起。你放到这儿，带着做饭。bara du bara drar ner på mig så är det liksom. Ska följa ballen eller ska följa ballen? Okej. Okay. Men ballen är cirka i mitten den. Okay. Så är det bara att dra upp nästan då. Ja. Det var bra filming där. Ja då. Bolle. Belgia? Ja. Ingen tippar andra. Ja. Men Tunisia är det bra lag. Ja, du. Först så skårar Michi Batshuayi i 90 minut, 5-1, och så skårar Mabi Kassri i 5 i också 90 minut. Ja. Det var litt morsomt å filme, sånn egentlig. Hvorfor da?
Thank you.
skal Theo ta det. Sarpsborg går opp I ledelsen 1-0, skåring ved spiller nummer 4, Ron Kuranoli. Slår det ikke langt på filmen. Jeg vet ikke, kan ikke. Jeg ser jo kameraet stod sånn, så vi fikk det akkurat ikke. Hamkam utligner til 1-1. Skåring ved spiller nummer 8, Andreas Brende Holmen. Holmen? Jeg ikke så farlig at jeg fikk det. Vi klarer bare å skåre når vi ligger under. Vi skårer kun hvis vi ligger under, eller hvis vi hvis det liten vi... Målberg også, vet du? Ja, Målberg for Herman. Men Herman der. Ja. Ole Magnus sitter, og han ikke akkurat det. Ja, nå? Ole Magnus sitter, og han kan bare jobbe av det. Bra til, ja. Ja.
Der kommer han. Jeg vet ikke, kanskje. Ganske sikker på det. Tio er jo jævlig smekt, da. Ja, høy. Se, August. Faen. Faen, jeg ser jo ikke en dritt av det som er her, da. Det er sånn... Han ligger litt i offside. Ja. Frispark, sju. Ok, nå skal jeg få med mål. Åh. Det alt bra. Holmen var da. Var rett inn igjen da. Han jogger etter da, hva er helvete? Så var det for skryp som faen. Han kunne jo bare gått der, mot seg. Samme jævla da. Ja, ja. Er det? Jeg klarte ikke så mye i dag. Øyvist med vann. Holmen skulle komme med brassa. Oh my god.
Nei, hva sa du? Nei, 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 hva det jeg ser? Lik med du da. Kontring imot. Fire mot fire. Ok, det der fikk jeg med. Det bra. Thank you.
Lenge er det nå matchen? Hvis det var ferdig 40, så har det spilt... 15 minutter, så har det altså 40-45, og så har det spilt 5. Og så Men der kan vi vinne da. Ja. Det var 7 midtbane før. Og den er bra da. Fy faen. Han er ute på. Fin. Oi, oi, oi. Nei, Kolm da. Ja. Det er da det hjelper å handle. Jeg tror vann gjør det jævlig bra. Jeg tror vann har sin kamp han kan se, da. Hæ? Jeg tror ikke han har vann som det kan se. Ja. Og sånn. Vann er jævlig teknisk, da. Det er enkelt balltatt, det. Vann. Hæ? Fint å se vannet i drakt, ja. Og så møter vi han. Han dukket under ballen.
det det samme Sarsborg-laget? Jeg skjønner ikke. Det samme? Ja. Det? Får jeg ikke med det der? Hva? Skal aldri melde meg for filming igjen, ass. Skal aldri melde meg for filming igjen. Har du gjort det? Hæ? Nei, men Martin Mario, du skal bli med å filme, så sa jeg ja, jeg kan bli med. Kukk, altså. Sånn er det, bare kjøre opp gutta. Nei, nei, nei. Hjelp!
Ja, bra kule. Fy faen, ass. Hva det mulig, faen? Fy faen, ass. Fy faen, ass. Hæ? Hvorfor drar han ikke bare til på første der? Det satser på at den får en bedre touch. Siste angrep nå. Bra, bra, bra. Peter, han din nå. Ja, vi skal låse, vet du. Vi skal, jo bare drøye. Man er utedommer, er det ikke det? Faen! Dommer ville... Er det frispill? Det satte en alt i tanken på deg. Trykk opp da. Nei, jeg tror jeg ikke ser så bra ut. Han blåser.